Hei til folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvind. Og i dag så er det lørdag, vi er tilbake på Outlast. Jeg skjønner at sensitiviteten min er utrolig høy, vet du da. Skal du gjøre å slå den her? Ja. Og den er litt mindre, ja. Skal du se, look sensitivity er vel den jeg kan ta, vet jeg. Yes, ok, fint. Yes, så i forrige episode så måtte vi finne noe sånt her, og så mistet vi en person ned hit. Så det vi skal gjøre på sånn her, det er da å finne denne personen. Og det som jeg har funnet ut av, det er at siden han datt jo ned i en sjakt, eller datt jo ned i en plass, så må han jo han en matis, en sånn, så må han jo kan klare liksom, eller i alle fall, og, eller hva skal jeg si? At han må dotte ned i denne plassen, så vi må finne hvor han datt ned. Det må vi gjøre, vi må liksom... Åja, jeg døde. Ok, vi kunne tydeligvis ikke hoppe ned dit. Vi kunne ikke hoppe ned der, kjører jeg. Ok, skal se, jeg skal få opp lyden litt bedre her nå, så jeg liksom kan høre. Men ok, vi må si at jeg vet hvor jeg skal ha den. Jeg skal i alle fall dit over. Det er bra, det er et godt tegn. Får jeg bare litt kjappa på her nå. For jeg vet du. Kan vi se nå, åpne døra her. Sånn. Så, der. Klarer jeg å hoppe over for en gang skyld også. Så, det er rullestolen da. Vi må vel ned her, tenker jeg. Det er vel hit som er riktig å dra. Fordi at sjakten, eller jeg kaller det matheisen, jeg kaller det matheisen. Matheisen datt jo sikkert ned hit, tenker jeg. Der står det en kall, en liten kall. Ok, hva var det for noe? Det var nok sånn... Batteri? Batteri? Ja da. Batteri. Batterius. Ok, det var ingenting her. Nei, det var ingenting. Ok, så da må vi videre. Videre, hvor han var? Ok, vi må opp i alle fall, for han var ikke ned her. Ok, jeg vet ikke helt hvordan jeg tenker for å komme meg videre, eller? Jeg bare går inn hit. Ok, det er han som står her. Hva står det da? Landry. Laundry. I don't know. Men for Guds skyld navn, ikke med på noen. Oi, dæven, skal ikke smelle igjen døra, kompis. Her vet du, her er nøkkelen. Her er han. Landry, shoot. Ok. Ok, tusen takk. Pick up the kid to exit the third floor. Ok. Til tredje... Aha, en tredje etasje. Jeg skjønner egentlig nærmere min, jeg begynner å stige litt rann, jeg. Skjønner at det blir litt spennende. Litt spennende. Begynner å bli veldig spennende. Er det her altså, kanskje? Går det opp hit? Gjem deg! Jeg har ingen ansvar som skjer egentlig nå. Jeg har ingen anelse hva som skjer, jeg har bare hørt masse lyder. Han er tilbake. Han kom ned hit. Ikke kult, kompis. Herregud. Ikke kult, kompis. Nå må du gå. Husj, hadde vært ditt spøkels. Herregud. Spring! Don't look back! Ikke jeg skjer tilbake! Du er selvfølgelig lost, ja. Spring opp da. Ok, vi kommer oss opp hit i alle fall. Lukk en døra. Og det her er tidligere. Vi kommer oss opp hit. Lukk den døra. Vi klarte oss å komme oss opp hit. Nå kan vi komme til han der Fader Martin og sånn. Ja, ok, der kan vi stikke opp. Ok, vi prøver igjen. Det vet du, det er klart det. Herlig. Hva står det her nå? New object for the blood. Ok, hva skal jeg føre blodet? Litt med batteri også. Et lite kamera her også som er ødelagt.
Så lite som mitt, jo. Nei, det gjorde det ikke. Tulla, det gjorde ikke det. Ok, vi skal følge blodet. Ok, vi ser at det er blod her. Vi ser at det er blod her. Åh, oh, der igjen. Hva gjør han? Hva gjør han? Ok, jeg vet ikke hva han gjør. Vi bare hopper over hit, vi. Marty? Fader Marty? Oh, hell no. Oh, hell no. Hell no. This ain't happening. Oh, hell no. Oh shit, det er ikke bra, det er ikke bra, det er ikke bra, ikke bra, nei, det er ikke bra. Det er ikke bra, spring. Hvor skal han da, vet du, farsken hvor jeg skal han da. Hopp er sikkert. Kompis, hvor skal han? Var det noen der? Jeg vet ikke. Kom opp hit da. Der har jeg gått opp nå, kompis. Herregud, hvorfor datt hun da? Herregud, vet du, jeg føler at det er skikkelig for innlevelse å spille her, va? Jeg bare føler meg inn i det, skulle jeg si. Det er et lys også. Følg blodet. Mamma! Mamma! Lai! Åja. Ok. Det var de to karrene. Det var de to tvillingene. Det var de to tvillingene. Æsj. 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 Det var de to tvillingene. Gjem deg. Gjem meg. Gjem seg. Gjem seg da. Jeg hører dem, jeg hører dem, jeg hører dem. Jeg hører dem. Og spring! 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 Lukker jeg når jeg forsikt... Ok, skyter jeg! Smekker jeg når jeg! Smekker jeg når jeg! Spring! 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 Driter jeg! Spring! Ikke lukker jeg når jeg forsikter du! Kan jeg dytte for noe? Jeg kan ikke dytte for noe, ok. Inn her. Nei, mamma da. Please, kan ikke være åpen for en gang skyld da. Ingen av dere her er åpen. Å, herregud. Der er han. Kompis. Kompis. Jeg er her, kompis. Hold ut, kompis. Jeg er her. Jeg kommer, fader Martin. Hvordan har han kommet seg over hit? Jeg skjønner ikke det her. Oi, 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 oi. Kamera mitt, kamera mitt. Ikke... Nei, nå tar den ned. Nå kommer... Åh, shit, det er ikke bra, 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 det er ikke bra. Need to camcorder to never... Vent da, hva sto nå, hva sto nå? Jeg fucker med deg. Det betyr, you need to camcorder to navigate the darkness. Søren en camcorder, da. Hva i søren en camcorder? Hvorfor kan ikke bare fader Martin lage litt enklere ved for meg, da? Det har blitt så mye enklere. Så mye enklere for meg. Ok. Nei, men vi bare fortsetter, vi. Åja. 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 Dusje, kompis. Jeg skal ikke forstyrre. Åh. Herregud. Jeg vil ikke det, ass. Det vil ikke jeg. Jeg pusset at jeg skal være lus. Såg du det? Han sprang meg forbi. Åh,
idiotiske Hva er det for noe? Halla! Halla! Lyst på innbakt hjernemos? Nei, ok, greit. Bare vær snar, du. Din fjert. Nei, men kom igjen, da. Hvor er kameraet mitt? I only want my camera, yo. Oi! Too close. Nei, det skal ikke jeg. I only want my camera, yo. So I can record my documentaries. Tra-la-la-la-la. Der er det. Der er det. Får jeg det? Find a way to the third floor. Ok, da må vi gå tilbake. Oi! Søte, hellige Jesus. Søte, hellige Jesus. Vær så snill og ikke kom hit. Vær så snill. Vits med å ødelegge kameraet mitt, da. Vits med da, hæ? Jeg må finne en V, jeg kan jo ikke, Jeg må finne en V, vet du. Det er det som er problemet. Jeg må sikkert tilbake, det må jeg sikkert. Det går fint. Å komme seg tilbake og sånn, det går fint, men jeg bare lurer på hvor jeg skal dra den. For hvis jeg skal være litt ærlig her nå, så vet ikke om jeg kan klatre opp samme veien jeg kom fra. Kan jeg da? Men hvis jeg oppe dit, det kan jeg. Ok, det kan jeg, fint. Får se hva som var her. Åja, ok. Hopp. Det klarte jeg. Dodge akkurat. Nei, her lost, det her kom jeg, for her står det follow the blood, vet du. Men det er noe blod på bakken her da, det er jo ikke noe blod på bakken her. Her er garantert lost, ja da. Her er det lost. Oh my lord. Du rører ikke på deg, du. Bare ok. Du kan ikke komme etter den veien, i hvert fall. Jeg vet det på grunn av at jeg ble fortalt at jeg trenger å lage dokumentar av psykiske helsepersonell, et eller annet og sånn, ikke da? Jeg vet ikke hva vi gjør her, egentlig. Jeg bare synes det er jævlig fint å spille her. Martin? Du er overalt, kompis. Du er overalt. Du er overalt, din stalker. Du er overalt, kompis. Du er overalt. Men det er synd for deg, for at du er så stor at du kan komme ned med sprekket her. Det er litt synd. Litt trist. Så da må vi faktisk vente. Vi må faktisk vente. Vente faktisk på at han har kommet seg litt lenger vekk fra meg. For jeg klarer ikke å samarbeide når han der skal stå der, liksom. Du kan fortsette å gå. Det kan jeg også. Faktisk. Alright. Du skulle ikke smelle døren, kompis. Nei, kom igjen helt da. Ok, nå er vi, glem det. Glem det, glem det. Hei, bare gjør det der, du. Så springer jeg fra deg, ok, ha det bra. Hei, det blir jeg.
Du er selvfølgelig lost. Nei, hvorfor er det lost? Nei. Hvorfor er det lost? Hvorfor er det lost? Inn hit. Og... Nei, så det er akkurat. Det er akkurat. Nei, det er akkurat. Det er akkurat. Å, herregud. Rett i en spenningstopp, så det er det. Jesus. Er du seriøst? Nei, er du seriøst? Ok, nei. Tusen hjertelig, hjertelig takk for at du så på episoden her av Outlast. Jeg stortrives med å skremme livet til meg selv. Jeg koser meg med å spille spillet her. Jeg koser meg med å få tilbakemeldinger fra dere. Så jeg må si tusen takk for å stå på videoen her. Ok, får jeg klikke en like. Det har vært supergult om dere kunne ha gjort. Beklager hvis lyden er litt lav nå. Bare beklager for det. Dere får kommentere. Da gjør vi sånn her, vet du. Og så får dere abonner, og så får dere ha en fantastisk lørdag og en fantastisk høstferie for dem som har det nå. Jeg vet at noen har hatt høstferie i forrige uke, men det er veldig mange som har høstferie i uka her nå. Så du får kose deg virkelig på høstferie, uansett om du skal på hytta eller om du er hjemme og tar det med ro. Og, så får du ha en fantastisk uke, fantastisk helg og fantastisk dag. Så da får du abonner også. Det har vært utrolig kult om du kunne gjort det. Hvis du ikke har gjort det, så snakkes vi. Ha det bra.